God morgen alle sammen. Det er, hvilket dato er det i dag? Jeg vet ikke. Tipper det er den 19. Hvis jeg ikke tar feil. Jeg tror det er den 19. mars. Så TG er ikke før om en uke. Men jeg har startet på, eller jeg gjorde det for en stund siden, men jeg har ikke orket å filme videoen før nå. Jeg startet i midten av februar, nå ish der, med prosjektet her. Fordi det var da jeg fikk ideen, jeg tenkte det. Act quickly, before you forget it, liksom. Så det som er greia er at ideen er at jeg skal pranke kompisen min på TG. Og med å pranke han, så mener jeg det at jeg, fordi at vi har en sånn, vi er en rekke med masse folk. Vi er vel 19 stykker, og jeg filmer rart. Det er første gang jeg filmer med nye kamera, så derfor er det kanskje at jeg ikke er så vant til å holde det og sånne ting. Så det er veldig tungt for at speilrefleks. Jeg har ikke noe, jeg må bare holde de linsa nå, akkurat nå, så derfor holder jeg det litt rart. Men vi får se. Men hele greia er at vi har tenkt til å prank, eller jeg har tenkt til det, jeg alene har tenkt til å pranke han, kompisen min. Så jeg har laget en kontrakt, skal vi se her. En fake kontrakt fra The Gathering. Jeg har to stykker, som du ser. Men her står det, jeg skal pranke kompisen, dere har sikkert sett i andre videoer. Her står det, kjære deltaker. Oi, fokuser. Vi informerer om at din monitor er konfiskert. Årsak, høyt strømforbruk, kan medføre strømbrudd i anlegget og kan skade utstyr. Din monitor vil bli levert tilbake ved hjemreise. Så fant jeg opp et, saksnummer, bare som bullshit, sånn at hvis det trengs, liksom. Og så har vi navnet hans, ja, der, fullt navn. Så står det det at det står liksom tilbakelevering og sånne ting, så liksom han har mistet, så de har liksom fratatt han PC-skjermen hans da. Og så her har vi ekstra informasjon. Monitor har dessverre tatt skade ved innhenting, sprukket rammeverk og knust skjerm. Vi beklager dette. Oi, fokuser. Erstatning, billettkostnaden blir refundert, og så har jeg puttet kan du, Geekevents og Juniper sin logo der for å få det til å se ut som sånn komplett brev, eller sånn som typisk sånn når du har et brev fra noen viktige organisasjoner, så pleier du å ha sponsorer nederst på arket her, eller samarbeidspartnere da. Og jeg tok disse tre, fordi at de vet jeg er sponsorer. Jeg vet at det er mer, men det var de jeg tok med her da. Så har vi, hei Molly! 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 Molly, kom! Hei! Hei du! Nei, du skal ikke ut nå. Si hei! Si hei til YouTube! Hei! Heia! Du vil bare ut du, hæ? Du vil bare ut du, ja. Men nå står jeg og filmer, så jeg er litt opptatt. Men så har jeg også fått beskjed om at du jager rådyr bare, du. Du jager bare rådyr. Du. Kom da. Å, kom da. Hei, du. Hei. Skal du slenge meg på hånda? Ja. Du er så snill, du. Omsorgsfull. Skal vi gå tilbake til trynet mitt? Hei. Så jeg har tenkt til å ha han rundlurt. Jeg har tenkt å prøve å se om, enten så skal jeg få noen på streamer-rekka til å passe på skjermen hans under TG, eller i hvert fall under pranken da, sånn at jeg vet, for jeg har ikke lyst til å gjemme den et sted på vikingskipet, for da blir den stjålet. Jeg har lyst til å gjemme skjermen hans, for ellers så ser det jo ikke ekte ut hvis den lappen ligger der, og så står skjermen alt der. Men jeg skal få den skjermen vekk, og jeg vil ha det. Jeg skal nok få hjelp til å få det vekk, og jeg vet at du, Brynjar, du kommer til å bli rundlurt. Jeg vet at det her er sånn som du flyr på. Hvis du ikke flyr på, blir jeg jævlig forbannet, for det her har jeg brukt mye tid på. Og jo da, jeg håper dere blir fornøyde med pranken. Og nå går vi rett til TG nå. Det kan gjemmes bedre. Jeg vet det. Du har den slekken, ja.
bullshit. Ja, ser du ikke der?